Snakkes presenteres av Tilsett Transport på hjul med gods og frakt. Og fargerike Breivika. Vi setter farge på dagen din. I 15 år så har folk hørt om Sørsida i Ålesund. Et gigantisk bygge- og byplanleggingsprosjekt sør for rådhuset, sør for bussterminalen, på det området her som er merket med kvitt. Og nå har prosjektet tatt et steg videre når du, Kirsti Slottsvik, er ansatt som daglig leder for prosjektet. Velkommen hit. Takk skal du ha. Du, jeg lurer på, søkte du på jobben selv, eller ble du oppfordret til å gjøre det? Jeg ble vel rett og slett spurt om det. Og jeg var ikke spesielt tungbedd, hverken til å slutte å pendle til Oslo, eller å få noe som jeg faktisk har tro på at vi skal kunne greie å få til i løpet av noen ganske få år. I motsetning til litt følelsen med jernbanen, der alt tok forferdelig lang tid. Var du gjennom en lang prosess med deg selv, eller var det noe, oi, dette her, klart, dette er min jobb? Jeg tror når jeg så utlysningen på den, jeg hadde vel hørt om at den skulle komme, så tenkte jeg at det her er jo mye, faktisk er utdannet til å kunne drive med det. Altså byplanlegging og landskapsarkitektur er jo bunnen min. Jeg har drevet med forferdelig mye annet. Men det å komme liksom litt tilbake til røttene på det, litt sånn her er på å tenke at å få til noe flott, noe vakkert, og ikke minst det som jeg tenker, hele det området, altså det er jo rett og slett stygt, lurvete, og det å kunne få til en fin kant på den siden av byen, det er jo litt sånn drømmejobben da. Mm. Men går det an å beskrive noe omfang av det prosjektet her, for det er stort. Ja, altså for deg som er opptatt av meter og kvadratmeter, en kilometer langt omtrent, jeg tror vi snakker om at vi kan bygge omtrent 130.000 kvadratmeter. Det er ikke så godt å si det, men altså der er hus, og det skal variere fra to etasje opp til 5-6, kanskje noen tårnaktige i tillegg, kan vi drømme om. Mm-hmm. I alle fall for disse takene i Ålesund er jo litt av det som det er i premissen egentlig fra både arkitektkonkurranser og som fint er lagt inn i reguleringsplan, så er det faktisk det at det skal være fine tak er fortsatt med det. Ja, du ser jo alltid fra fjellstua, vet du, men her er du daglig leder. Hvor mange er det som jobber med det? Det er bare med. Bare med. Nå har jeg heldigvis fått god hjelp på en del sånne der praktiske ting fra kommunen, men i utgangspunktet så er det med alene, og det er en overgang, men gud, så deilig. Ja, nå har det jo vært snakket om i mange år, mer enn 10 år i alle fall, her med, det med Sørsida. Det har vært gjennom en del politiske forum og sånt, men hvor langt har den kommet nå, hvis den skal oppsummere veldig kjapt? Hva premisser er det som ligger her nå? Ja, det ligger en reguleringsplan fra 2015, 6 år gammel, og det som ligger der, det er en områdeplan. Der er det ganske store muligheter til å gjøre noen endringer, tilpassninger. Det er vel det som er på en måte det juridiske grunnlaget. Så begynner vi nå egentlig å grave fra sommeren omtrent. Da river vi første pakkhuset på vestsiden av Brosundet der. Et blått, et helt ned mot sjøen for Torghall-utbyggingen. Så får vi en liten sånn der utgraving av Brosundet, omtrent i det området der. Hvis dere husker hvor stor eggen ble bygd, så omtrent i det området. Litt større der. Det skal skje og være ferdig til neste sommer. Så da er vi i gang. Du begynner byggearbeidet altså nå i løpet av før sommeren. Er det noe som har vært planlagt lenge, eller noe du har vært med og fått sparket i gang? Akkurat det som går på Kulturhavn, er det heldigvis altså Åke Ålesund kommunale eiendom som har hatt hånd om, men som i hovedsak ligner veldig på det som lå i reguleringsplan, og som arkitektene i sin tid bestemte. Så den har ikke jeg vært med på, men jeg tenker at det er utrolig viktig, og det blir en flott plass. Vi har sett mange bilder, mange skisser i alle fall, sant? Og tegninger og forslag. Det ser kjempekoselig ut ned med sjøkanten der, men vet nå hva det skal brukes til. Det var jo en periode snakk om kunstskole, videregående skole, bibliotek, kinoer, næring. Vet han hva det egentlig skal brukes til?
Altså det som jeg tenker, vi vet en del, men samtidig altså skole, vi vet ikke i hva grad fylkeskommunen kommer til å komme inn med det. Det skal faktisk bestemmes nå i juni på fylkestinget, så da vet vi litt mer om hva de kommer. Men teatret vårt er med oss, kulturskole, de trenger jammen et nytt bygg i stedet for det inn på Nørve. Det er gammelt og ikke spesielt egnet. Så har vi det med biblioteket sagt at man bør se på. Det er på en måte litt sånn, hvordan får du tilpasset det? Vi ser at det å få noen boliger der, tror jeg har ganske mye å si. Og så er det noe med, i alle fall det som jeg er opptatt av, det er å få aktiviteter. Altså at det skal ikke bare være å ete og drikke man kan gjøre i bysentrum, men det å få plasser der unger kan leke, der vi kan sitte og se utover sjøen, gå langs med sjøen. Jeg synes det som jeg har suttet og kikket på fra min tidligere jobb nede på Bjørvika, som var litt omtrent lik stygt, tror jeg vi sier, og vel så det i Oslo, det å se på de plassene de har fått der, og hvor det har trekt folk, der du kan kjøpe is, der ungene kan springe i fontener og kose seg. Og du er flink å fargelegge, ja, noe siste. Ja, men du forteller med en enkel sjel fra Molde hvordan dette her skal gå for seg. Vi ser jo at Ålesund kommune må kutte i sykehjemsplasser eller andre ting, og så samtidig så begynner han å snakke om kanskje en bydel til mange milliarder kroner. Hvor det henger ihop dette her? Ja. Hele opplegget er vel i utgangspunktet tenkt at det er ikke Ålesund kommune som skal koste det her. Og det som Ålesund kommune der har vært gjort noe smart, de kjøpte opp alle arealer i løpet av mange år, så Ålesund kommune sitter faktisk som grunneier. Det som er på en måte løpet fremover nå, er at vi tenker oss på de forskjellige delområdene her, så lyser vi ut etter investorer, interessenter, som kan tenke seg å være med på å bygge ut. Er fra sørsida utvikling får med meg på en måte den egenkapitalen som kommunen har med tomteverdiene her, slik at vi kan være delaktige i utviklingen, om vi da er med til ferdigbygd, eller om det er til, bare til feste for utbyggere, det får vi finne litt ut av. Så langt er ikke vi kommet, men disse tingene der skal jeg i gang med noe. Vet du om det har vært noe signal? Her er jo mye penger på Sunnmøre, det har jeg oppdaget i løpet av de siste 30 årene, og folk tjener mye penger og er interessert i å investere lokalt. Har det vært noe dialog med fremtidige potensielle store investorer? Ja, en av de tingene jeg fikk med meg fra styret, det har tross alt vært i aktivitet i et år nå omtrent, tror jeg, er en liste med interessenter som de har snakket med, som er reelt interesserte. Det som jeg tenker, det er å få en god og altså det vi kaller transparent prosess, altså det skal være et offentlig anskaffelsesregler, rett og slett, på hvordan vi greier å få dem inn, tildele areal, tildele mulighet for å kunne bygge ut. Det er det jeg skal bruke høsten på nå. Ja, for det er jo fryktelig med utfordringer, sant? Det er jo hvordan skal begynne hen, sant? Både med logistikk og verneverdier og beredskap og i det hele tatt. Utfattelig med utfordringer å bygge en by i byen. Ja. Nå er jo det kanskje bypakken med vei som er litt viktig. Det at vi skal få en ekstra bru over Brosundet har mye å si for beredskap, og der skal det ligge en god del ledninger i bunnen, både i forhold til vann og kloakk og strøm, sannsynligvis. Det å få til både en større mulighet for trafikken å bevege seg i byen, og at det ikke bare er det lille smale punktet, men at vi i alle fall har to, så tenker jeg at det er et godt skritt for å kunne bygge den byen, for da vil vi ha kapasitet i gatene til å ta noe mer av den trafikken og kunne begynne å komme i gang. Så den er vel kanskje litt sånn her den vanskeligste haka, men selv uten den på kort sikt nå, så ser vi at spesielt vest for Brosundet, så er det mulig å bygge ut en god del. Og det der sitter vi og allerede beregner en del på. Nå står det en ganske enkel daglig leder på visitkortene dine, og du kommer fra direktørstilling, både i Kystverket og som kystdirektør og jernbanedirektør og tidligere Statens Vegvesen. Er det mye erfaring du har med det nå, føler du sånn byråkratisk, som du kan trekke veksler på, og som er din verdi oppi det hele? Definitivt. Altså, vi snakker om bypakken.
det at jeg så at den ikke var helt godt beskrevet I Nasjonal transportplan, og har vel fått de som har mulighet til å påvirke, til å skjønne at det her kan ikke de sitte rolig og se på. Sånne ting drar jeg med meg, selvfølgelig. Og ikke sant I forhold til hvordan håndterer vi krustrafikk. Av de tingene som jeg har vært ganske mye borti. Og jeg vet også at for eksempel det å kanskje ikke grave ut fullt så mye som den reguleringsplanen la opp til I kaiområdet her, vil nok utifra det som jeg vet om Aspevågen fra kystverkstiden min, gjøre at vi nok greier å unngå en del kostnader ved å unnlate å gjøre det. Så selv, og det å vite hvordan du skal kunne få en byggesak gjennom et system, god blanding av utålmodighet men også litt tålmodighet tror jeg godt å ha med seg I det her så jeg føler meg ganske trygg på at det her skal kunne greie å få til med den kunnskapen jeg har jeg må vel være litt rak I ryggen og litt fram I skoene og, for å kunne komme seg gjennom dørene Ja, altså det er jo det som samtidig som du på en måte, det som jeg sier tålmodigheten går vel først og fremst på at jeg kjenner disse systemene, vet omtrent hva som skal til, kjenner lovverket, og samtidig det å ha med seg den kvalitetstanken på at det her skal bli fint, flott, vi skal få det lunt, vi skal få sola der det trengs, det skal være mulig å kunne etablere seg med både butikker og servering og det meste, altså det å ha med seg alt det her, og så tenker jeg at Ålesund kommune opptatt av bærekraft, det å tenke smart by, det å tenke på en måte at det her skal være noe også framtidsrettet men som jeg sier, det noe som skal det skal være en fin kant på den historiske byen men samtidig det å få det moderne det sånn som trigger meg og som jeg synes spennende å jobbe med kjempestor oppgave, et kjempestort område. Vi skal ikke begynne å snakke om hverken hvor gammel du eller jeg, Kjersti, men når du tar prosjektet her ferdig, du fremdeles I arbeid, tror du? Ja, okay. Det derfor jeg har begynt. Ja. 3 år, sier jeg, da skal vi være godt I gang. Såpass? Ja. Det fantastisk å være så, så offensiv. Lykke til, Kjersti, det var nesten... For godt det var sant, du skal I hvert fall sitte her om 3 år og forklare hvorfor det ikke har kommet så langt. Vil du ha flere lokale nyheter og mer lokalstoff, så finner du det på slive.no.